De sterkeste hannene får hunnene og de beste territoriene. De svakeste hannene i gresseternes verden må holde seg i ytterkantene og bli lettest bytte for predatorene. Revirkreftenes overlevelsesstrategi og indre logikk skaper denne hendelsesrekken. I menneskeverdenen som i dyreverdenen, delvis, avhenger av kultur, religion, samfunnsstruktur, samfunnsstyring og materielle og åndelige livsbetingelser. Om det er langt fram til at en fornufts- og empatibasert debatt erstatter, eller i alle fall overstyrer, revirkreftene. Noen hundre år, kanskje tusenvis. I alle fall som globalt fenomen. Og i mellomtiden får vi ta til vettet vi som har det, og søke fredelige løsninger der det er mulig. Men farligst av alt er naiviteten.